Hallo? Yes, da har vi prøvd oss på Flipped Classroom allerede. Hallo? Det var lyd igjen. Yes, mitt navn er Freddy Barstad. Jeg er sesjonsansvarlig for denne sesjonen. Den er todelt. Første del er en erfaring som ikke minst handler mye om Flipped Classroom, men kanskje på et litt annet nivå enn hva vi har gjennomført nå, tror jeg. Vi får høre. Tittelen er Digital undervisning og omvendt klasserom. Det er med Carl Fredrik Sørensen. Carl Fredrik er førstelektor ved IDI og har jobbet mye med digitalisering og verktøy for bruk i undervisning fra flere ståsted. Vær så god, Kalle. Tusen takk. Kan dere høre meg? Kjekt å se så mange her. Når jeg har holdt på med omvendt klasserom, så gir jeg jo egentlig oppgaven til alle studentene. Sånn at kan dere finne ut hva jeg skulle snakke om, men jeg skal ikke gjøre det i dag. Jeg har vært faglærer i to fag i år, og jeg har flippet klasserommet i begge fagene, men jeg skal snakke om det jeg har gjort i det store faget som heter programvareutvikling, med ca. 300 studenter. Det andre faget har ca. 60, og har kjørt en litt annen form enn jeg skal presentere i dag. Så jeg skal først gi en litt sånn intro til emne programvareutvikling, litt om læringsmål og slikt. Og da skal jeg også snakke litt om hvorfor har Kalle gjort store endringer i undervisningen. Jeg hadde faglæreransvar for dette faget i 2014 også, med ganske mye teknologibruk, mens i år så har jeg bruker litt high-tech, men jeg går mer mot en liksom low-tech-måte å jobbe på. Så skal jeg ta en oppsummering til slutt. Så læringsmålene her er jo at studentene skal lære å spesifisere, konstruere, implementere og teste programvaresystemer. Så det her er egentlig snakk om at de skal lære seg et yrke og drive med programvareutvikling, og de skal jobbe sammen også. Så generelt sett så er det som jeg prøvde å gjøre, det er jo å snu klasserommet. I stedet for at de skal stå og høre på meg, så skal de faktisk få lov å gjøre jobben selv. Og det er jo diverse tilbakemeldinger på. Dette er et stort kurs. Vi har 5 studieprogrammer totalt. Rundt 300 studenter. I år så har jeg 321 studenter registrert, mot 340 i fjor. 3 ut av studentene ikke påbegynt, og 2 har ikke fullført øvingsopplegget. Så jeg har hatt et frafall i år på 2 studenter. I fjor så hadde jeg frafall på 20 studenter, cirka. Så frafallet i emnet har gått veldig ned siden i fjor. Cirka 300 aktive studenter, og de har vært veldig aktive, de aller fleste. Jeg hadde forelesning i R1 og R7 på Realfagsbygget. R1 er det største auditoriumet på Realfagsbygget. 4 timer i uka. Og vi har hatt nattforelesning. 08.15 til klokka 10. Det betyr i prinsippet det at studentene drar ikke på forelesninger for å høre på kjedelig teori. Men det skal jeg si litt mer om etterpå. Og så har jeg hatt fredager, som er også en litt sånn uheldig tid, 12 til 2. Da er de klart i helg. Jeg har kjørt, også i dette emnet her, så er det veldig mye teori som skal gjennomgå. Så vi har store teoribolker som studentene skal gjennom, i tillegg til at de skal begynne å utøve et yrke. Vi har også et fellesprosjekt som er, kan si, ganske stort. Så det er et fellesprosjekt mellom 3 til 4 emner på IDI, der alle studentene skal kunne koble sammen kunnskap for 4 forskjellige emner inn i et felles prosjekt. Så det er noe som omfatter ganske stor del av studentmassen, at de skal jobbe med databaser, de skal jobbe med MMI, eller man-maskin interface, og kommunikasjon og nett, i tillegg til faget programvareutvikling. Så det er et ganske stort prosjekt. De har fulltidsarbeid i 4 uker som de skal jobbe med. Og det går over 4 uker. Og så har vi ordinære forelesninger etter påske. Da havner jeg ned i
rundt 15% oppmøte etter påsk, så jeg vet ikke helt hva som skjedde, men da hadde jeg stoppet den Flip Classroom-biten, så hadde Flip Classroom fram til påsken, og når det gikk tilbake til normale forelesning etter påske, så var det rundt 50-60 som kom på forelesning. Så et relativt lavt antall av studenter. I 2014 så videofilmet alle forelesningene, så til sammen det var det ca. 38 forelesningstimer som ble filmet, og en øvingsforelesning. Disse har vi da tilgjengeliggjort gjennom en videoportal som heter Echo360. Og vi har sett opp linker til disse videoene i henholdsvis en Wiki og i Canvas, som har brukt som piloter mot Uninett. Vi har også brukt verktøy som heter Lecture Tools for å kunne si, få litt sånn kommunikasjon i forelesningen. Men siden jeg ikke har hatt forelesninger, så har ikke Lecture Tools egentlig vært så viktig, fordi at jeg har gått rundt og snakket med studentene i stedet for å snakke til studentene. Så at jeg har prøvd å få studentene til å jobbe i forelesningslokalet, så 20-30 grupper, 40 grupper i R1, stort forelesningslokale, og gått og snakket med studentene. Så jeg har gått rundt og prøvd å undervise i timene. I fjor så hadde ca. 50% av studentene som antagelig aldri var på forelesning. Det kan jo ikke måle, men det var litt basert på tall. Tre første forelesninger var mest folk, og så var det egentlig en halveringstid utover. Altså. En halvering fra uke til uke, altså færre og færre som kom på forelesning. Jeg kjørte også Flip Classroom i fjor, men da var det veldig dårlig oppmøte. Det var 10% oppmøte, fordi at de skjønte at de var nødt til å gjøre noe. Og da skygget de litt unna. Men det har endret seg stort i år. Men referansegruppa i fjor ga god tilbakemelding på opplegget her. Fem som er det beste her, på det aller meste. Så dette var god score, men jeg var ikke helt fornøyd med det. Det var gode tilbakemeldinger om bruk av verktøy, så de likte video. Eller vi sier 50% liker video, og 50% liker ikke video. Så her har vi en holdpart på hver. Jeg fikk tilbakemelding om at de skjønner ikke hensikten med teori før de faktisk bruker det selv. Ja vel, det var litt interessant, tenkte jeg. De ønsket mer prosjekt. Og så hadde jeg mye lysark oppe, jeg hadde jo videoen, og så boka i tillegg. Tilbakemeldingen for studentene var jo at PowerPointene var for gode. Så de kunne like godt sitte hjemme på hybelen og lese PowerPointene, men at de skulle høre meg lese dem. Og det er for så vidt enig i at det kan være like effektivt. De ønsker også litt mer variasjon i timene. Og sier at det ofte er enklere å bli engasjert i timen hvis det ikke bare er PowerPoint. Det var også en kommentar på slutten at datastudentene er litt late å gå i timen. Det hørte jeg fra andre på NTNU her også, at det er ikke bare på datastudentene som kan droppe litt ut. Ok, så jeg hadde noen tankekors etter fjorårets utføring da, at teknologi har ikke økt deltakelse på studieopplegget, forelesningen. Det virket nesten som at vi hadde motsatt effekt på oppmøtet, det er jo at det hadde video, så kunne de utsette studiene sine til senere. Så en litt sånn gode lærebøker, gode presentasjoner, så gjør man det for bra, så kanskje de ikke kommer. Det var litt sånn tankekors. Også tilbakemeldingen at det var lett å utsette egentlig, å lese og jobbe med emnet. Det som er interessant er jo at på NTNU så har vi 48 vekttallstimer som studentene skal jobbe. Det er det forventet, og det de gjør i gjennomsnitt er rundt 30. Det er litt sånn variabel på forskjellige studieprogrammer. Og dette er de ikke klare over, så når jeg sier at dere skal jobbe 12 timer i uka med mitt fag, så sier han, nei, men det er jo alt for mye, vi blir jo utbrent. Men så sier han, men det er ikke jeg som lager de reglene, det er faktisk på NTNU som lager det, og sånn har det vært egentlig, i hvert fall de siste 50 årene. Så vanskelig å engasjere studentene. 2x45 minutter med kalle, det kan bli litt lenge. Det er ingen som sovner enda, så det er bra. Det å prøve å få en riktig balanse mellom faktisk det å drive med teoriforelesning og det å ha en praksisforelesning.
Men det som jeg lurte på, når jeg hadde bare møtt ca. 50% av studentene, hva gjør de? Jobber de? Ser de på video? Og så jeg har samlet veldig mye statistikk i både i fjor og i år. Prøv å finne ut hva gjør de som ikke er til stede. I fjor klarte jeg egentlig ikke å finne det ut så mye annet enn at videoene var lite brukt. Det var lite folk på forelesning, men de hadde gjort obligatoriske øvingsopplegget, så de var egentlig klare til å ta eksamen. Eksamen gikk ikke så kjempebra. Jeg var litt streng, eller laget litt vanskelig eksamen også. Så det lurte jeg litt på hvorfor de ikke var til stede. Tanken var jo at hva kan jeg gjøre for å endre dette her? Altså, jeg har lyst til å få dem tilbake til campus, få aktive studenter, produserende studenter. De har vært litt passive før. Så da var det om jeg skulle ha flere obligatoriske aktiviteter. Noen sa, å nei, ikke enda mer obligatorisk arbeid. Det vil de ikke ha. Jeg hørte ikke på dem. Gjenbruk av video. Ja, det kunne jeg gjøre faktisk. Når jeg hadde 38 timer video, så tenkte jeg at jeg trenger jo faktisk ikke å forelese det på nytt igjen. Det ligger jo på videoen, og videoene er ikke så knallgode, men de har i hvert fall det viktigste der. Og da sier jeg til studentene, ja, men da kan dere faktisk se på videoen før, dere kan få lenke til teori, dere skal være klar til før dere kommer på timen, og så kan vi begynne å jobbe. Det tenkte jeg var en god idé. Så, gjennomføring, jepp, 2015. Da kjørte jeg i gang med Flip Classroom. Men jeg tok han helt ut. Jeg har ikke hatt noen ordinære forelesninger. Eller, det vil si, før påske hadde jeg ingen ordinære forelesninger. Jeg hadde en intro til Flip Classroom på første time. Da var det ca. 50% av studentene som var til stede. Og de sa, oi, dette høres arbeidsomt ut. Litt kult, arbeidsomt ut. Men dessverre så var det de 50% det traff med informasjon. Selv om det la det ut på Canvas og andre plasser at hva vi skulle gjøre, så var det mange som ikke har fått med seg informasjon. Og jeg hørte her på forelesningen eller foredraget i sted her, at informasjon, informasjon, informasjon. Det er så vanskelig å nå fram til alle. Så jeg laget en modulbasert sak i Canvas. Totalt sett 18 moduler i løpet av hele semesteret. Så det er ganske mye stoff, mange forskjellige typer ting. Og så har det gått helt over til problembasert og gruppebasert læring. Så jeg delte inn studentene, 305 studentene, delte inn i 61 grupper, og så ga jeg dem gamle eksamensoppgaver å begynne å jobbe med. Det var de ikke klare over at det var gamle eksamensoppgaver. Selv om jeg sa det på første time, så var det at disse case-oppgavene som det virker så meningsløst, fordi at vanskelige formuleringer og sånn. Så sier jeg, men årsaken til det er jo at når du skal begynne å jobbe som programvareutvikling, så har du en kunde. Han vet ikke helt hva han vil ha, så du er faktisk nødt til å sette i gang en prosess og tenke over, hva skal jeg spørre kunden om? Hva er det han egentlig ønsker? Så det prøvde jeg å bake inn allerede for dag 1 i dette faget. Vi kjørte veiledning i auditorium. Så i det som jeg sa til studentene er jo at vi har 4 timer i uka dere skal være på, eller vi har sett av 4 timer i uka så dere skal være på forelesning, og de kan vi bruke til å jobbe. For da vet jeg at alle dere, 300, har faktisk sett av den tiden å kunne jobbe med dette faget. Så det foreslo til studentene, da kan dere komme hit på auditorium, og da skal dere få veiledning. Jeg har hatt 7 underdasser i faget, og de har da stilt 3 stykk sammen med meg på alle forelesningstiden. Så underdassene har virkelig fått kjørt seg i år. De har jobbet mer enn 12,5 timer i uka i enkelte deler av tiden. Så jeg presenterte dette til studentene. Skal dette funke, så må dere faktisk være forberedt når dere kommer på forelesning. Og de første ukene så spurte jeg studentene, har dere lest? Har dere studert det dere skulle på forhånd? 50% sier ja, 50% sier nei. Og det, utfordringen med Flipped Classroom er rett og slett at vi vet ikke om de faktisk gjør den forberedelsen som er nødvendig. 15-20 grupper møtte opp på forelesningstid. Selv tirsdagsmorgen klokka 8 så var det 15-20 grupper inn i auditorium R1. Det tilsvarer ca. 80-100 studenter. Nesten dobbelt så mye som kom på normale forelesninger året før.
Det tenker jeg at det var bra. Ellers så det ut som at alle gruppen faktisk møttes klokka 8 på tirsdagsmorgen. De begynte å jobbe på den tiden. Og de spredte seg ut over hele campus. Men problemet med 300 studenter, 60 grupper, det er å finne plass. Hvor skal de være? Hvor skal vi som veileder kunne finne dem? For at en del valgte å ikke komme og søke oss opp i forelesningslokalet. Mens andre de kom en og to, bare for å få en litt informasjon. Så dette med den fysiske utformingen av campus i forhold til så store kurs, er litt utfordrende. Så det er noe å tenke på. Jeg hadde også to miniforelesninger. Jeg inviterte studentene fra dag 1 og sier at hvis det er tema dere ønsker forelesning om, så kan jeg holde en forelesning i sal. Jeg kan lage video. Bare kom med ting som dere lurer på, så skal jeg lage det. Ingen respons. Så de hadde full kontroll antagelig. Når det gjelder arbeidsmengde, så var det spot on. Altså, de har jobbet 12 timer i uka, og de begynte å jobbe 12 timer i uka fra uke 2. Det var selvfølgelig noen studenter som hadde litt lang juleferie, og så har vi litt sånn åreturer som skjer i uke 3 og 4, så det var ikke fulle gruppe da, men de begynte å jobbe, og de begynte å produsere, og resultatet av det de har gjort er utrolig bra. Det fellesprosjektet som vi har fra uke 9 til uke 12, de har levert det beste produktet som i hvert fall jeg vet om de siste 5 årene, jevnt over alle gruppene. Så det er veldig godt resultat på den siden, men hvordan det går på eksamen, det vet jeg jo ikke, for den skal holdes da 21. mai. Så det får vi se på. Jeg har brukt Canva som sagt, og i Canva så kan du finne litt statistikker. Og her er det egentlig statistikk fra hvor mye studentene har brukt Canva, eller vært inne på Canvas-plattformen. Og jeg har 2 studenter som har vært mindre enn 2 timer inne på Canvas. Gjennomsnittet ligger mellom 5-10 timer mot 15-20 timer. Og jeg satte opp en mål at dere skal være ca. 2-3 timer i uka inne på læringsplattformen og få finne stoff. Så jeg har ikke truffet helt på det, men noen har jo vært over 100 timer, så vi har en spredning av 2 på 120 og 2 på 0-2. Skikkelig pareto. Så tilbakemeldingen, øvingsopplegget her. De fleste mener at faktisk dette har vært en god endring i faget, og det inkluderer også læringsassistentene. Men jeg samlet inn kommentarer fra alle 61-gruppen på hva de syns om opplegget, og de fikk lov å svare gruppevis i stedet for individuelt. Så da kan det hende at man får litt mer spissa kommentarer. Kommentar nummer 1 er jo at Flipped Classroom er en særdeles lite gunstig prosjekt som ikke hører hjemme på et universitet. Tja. Jeg prøvde å si til studentene at dere er under som forskningsobjekter nesten hele tiden når dere er på et universitet. Så det gjør det også. Neste. Vi synes at det kunne bli gjennomgått litt mer teori i forelesningen i stedet for å løse case. Men alt i alt synes vi Flipped Classroom har fungert greit. Det er litt mer positivt. Ideen med Flipped Classroom er god. Selv det å ha video for gamle forelesninger tilgjengelig er veldig grei med tanke på innlæring. Så her er noe som er positivt til video. Disse gruppene følger også den Pareto-regelen som enkelstudenter, at ca. 50% opp, tommel opp, 50% er tommel ned. Og, veldig interessant, men spørsmålet er jo hvorfor sier de tommel opp eller tommel ned? Det har vært mye arbeid. Det er faktisk den store saken her. Og, jeg har gitt dem lekse. Dere må forberede dere til neste time. Så sier at de gruppene som har forberedt seg har kommet veldig raskt i produksjonen i å løse disse oppgavene som vi har. Og de sier at ja, dette her er bra. Nå får vi faktisk lov å prøve ut den teorien som vi leser om i klasserommet. En gruppe sier at vi mener det var spesielt bra at faget ikke hadde klassiske forelesninger, men heller oppgaver vi hele tiden skulle gjøre sammen for fellesprosjektet. Så da blir det en kjennelse av gruppe, altså de skal jo lære seg å jobbe i gruppe i dette prosjektet, eller faget da.
Och så en sista lite sån negativ. Vi hade i grupp XX upplevde som rart att vi inte hade föreläsning i faget och att vi plötsligt fick besked om att lära hela pensum på egen hand genom caseuppgifter och övningar. Jag var där och vägledde dem 4 timmar i veckan. Och var tillgänglig på vi hade diskussionsfora, vi hade e-post, massa kanaler. Diskussionsforan är omtrent inte brukt i hela tatt. Så det är ting som jag tänkte att få till lite bättre till nästa år. Det har varit svårt med fälles organiserat obligatoriskt arbete och lite tid att driva med egen studier. Jag gav nyckeln till studenterna. De ska förbereda er 4 timmar. De ska jobba 4 timmar caseuppgifter och de ska jobba 4 timmar övningar. Projekt det är projektbaserat fag så de ska inte gå utöver det budgetet på 12 timmar. Klart, då blir det för dyrt för kunden. Men det var lite vanskeligt för många att se och det att många kom sent igång var lite problematiskt. Så då hade lite mer tillbakemelding men då fick ett minut igen. Referensgruppen är inte riktigt så förnöjd i år som i fjol. Men lärningsmålen spot on och också detta med vägledningen har de varit väldigt väldigt gott förnöjda med. Det har varit positivt. Videobruk. Videoen, de blå pilene, blå barene fra i fjor, mens de røde fra i år, og videobruken har økt veldig, veldig mye. Så de har faktisk tatt i bruk videoen, det gjorde de ikke i fjor. Noen forbedringer. Bedre informasjon og opplegg, ja, det blir aldri for mye informasjon til studentene. Det ser jo. Videoen trenger redigering, fjerne pauser, gi dem mulighet til å spille alle forelesningene på 1,6. Det har de funnet ut det optimale, altså i avspillingshastighet. Da kan de kjøre ned en 45 minutter ned til en 30, så det blir veldig bra. Færre frist og bedre overganger mellom oppgave og øvingen. 13 oppgaver var for mye, så det må jeg gjøre endring på. Och så må jeg bli flinkere å koordinere. Så det är ikke alt som har gått knirkefritt, men mange ting. Så det var det jeg ville fortelle. Vi kom litt sent i gang, men jeg tror vi bare forskyver litt og åpner for noen spørsmål, hvis noen har det. Hei, Anders Nome fra Høgskolen Campus Kristiania. Spørsmål, kommer du til å skrive artikler på dette? Si noe om hvordan det gikk til eksamen? Ja. Interessant. Da var alt klinkende klart, tenker jeg. Da vil jeg få lov til å... Takk, Kalle, for en utmerket prestasjon. Tusen takk. Takk. Og vær så god. Nå har vi sett hva man gjør for noe innovativt på faglærersiden. Parallelt med det så har NTNU satt i gang et program rundt innovativ utdanning. Og hva kan NTNU som organisasjon gjøre for å legge til rette for innovative digitale tjenester for studenter og faglærere? Der har vi Tore Inderåk, prosjektleder, har god erfaring fra å kjøre store prosjekter, ikke minst fra St. Olav, ikke sant? Og da blir NTNU walk in the park, eller? Ok. Tore, vær så god. Ja. Hei, jeg heter Tore Inderåk og skal si litt kort om hva vi gjør innenfor innovativ utdanning, og da med hovedvekt på IT-siden. På 1200 sekunder, så vi får starte klokka kanskje. Først og fremst, NTNU har en stor satsning på undervisningssiden, NTNU toppundervisning. Ledet av prorektor og styresjef NTNU,
Og her det områder som jeg ikke skal gå inn på nå, men bare nevne kort. Insentivsystemer, utviklingsprosjekter, alternative vurderingsformer, universitetsskoler, meriteringssystem og pedagogisk støtte og kompetanseheving. Og desto mer vi jobber med det her, så ser vi at ting henger sammen, og det skal også komme litt tilbake til etterpå. Men fokuset nå blir mye IT. På IT-siden så det, som vi ser det, tre store endringsprosesser som vi må håndtere. Tre ganske omfattende endringsprosesser innen endeligvis e-læringssystem. NTNU jo ute på anbud for å anskaffe et nytt ELS. Digitalisering av eksamen, det også en stor endringsprosess, der jeg vet mange av dere ligger lenger fremme enn oss. Og selvfølgelig også innovativ utdanning. Her skjer det også mye endring, og det krever mye endringsprosesser her også. Så først noen ord fra rektor. Han relativt ambisiøs. Ikke bare skal vi ta igjen de beste i verden, men vi skal forbi og bli ledende. Så det jo en grei målsetning å ha, som noen av oss stakkere må jobbe for å prøve å tilstrebe oss og få til og nærme oss. Men det greit å ha noen retning. Så hva har vi gjort? Vi gjorde i fjor høst en intervjuestudie. Rundt en 40 faglærere, studenter og ressurspersoner ble intervjuet. Hva skal vi gjøre innenfor innovativ utdanning for å bli bedre og strekke oss? Kort par hovedfunn. Det klart at der 40, på NTNU så det jo i hvert fall et par tusen faglærere og vitenskapelige ansatte. Men det som var overraskende, men som var veldig tydelig, at selv om vi gikk i møtene og intervjuene for å snakke om IT, for vi kommer fra IT-siden, så kom man nesten utelukkende inn på det at for at det skal være noe vits i, så må det også være insentivmekanismer. Det må være noe med kulturen, vi må bli anerkjent, noe med holdningene, meritering, og det må være støtte for det. NTNU relativt forskningsfokusert. Så for at man skal i hele tatt, enkelte faglærere sa at, kanskje ikke skal si det, men det var, hvorfor skal jeg drive med dette tullet? Ikke sant? Så her det mye å gå på, og det klart at det et stort spennende laget. Men det var veldig tydelig at for å lykkes til å bli bedre innenfor innovative utdanningsformer, så må det ligge til grunn en insentiv plattform. Noe av det svares opp i forhold til satsningen på NTNU toppundervisning, i forhold til insentivsystemer, utviklingsprosjekter der man får midler og støtte og oppmerksomhet og penger. Og også jobbes det med meriteringssystemer, som Berit Kjelstad nevnte innledningsvis i morges. Det andre som var interessant, det var at man trenger et støttemiljø å gå til. Mange faglærere som ønsker å prøve ut nye ting, trenger en trygghet i at dette fungerer, både pedagogisk og også teknisk. Det må være lavterskel, lett å gå til, lett å få støtte, små kurs og en arena å samles og dele erfaringer. Og kort om det, det da det som heter pedagogisk støtte og kompetanseheving. For så vidt har fått et navn nå, NTNU Senter for læringsstøtte. Og her vel mye av inspirasjonen også hentet fra Result, som vi ser. Har holdt på lenge, og det sikkert mange av dere som også har læringsstøttesenter. Men det noe vi satser på nå, som blir realisert nå utover våren og høsten. Så var det IT. Hva kan vi gjøre på IT-siden? Det vi så var at ildsjelene, som det var snakket om veldig mye i et tidligere innlegg, mange av dem klarer seg jo selvfølgelig selv. Det vi må gjøre, det var å tilrettelegge for
i størst mulig grad, sånn at flere tar et lite skritt. Så det som var behov for, det var relativt uoversiktlig hva slags type verktøy man kan bruke. De som prøver ut en del, prøver det som finnes på internett, laster ned, tester og forkaster. Og bruker. Jeg kan nevne også at enkelte av studentene vi snakket med, en av dem hadde opp til 6 ulike LMS å forholde seg til. Det er ganske bra. Så det var en kunst i seg selv å komme gjennom et NTNU-studie med å finne ut hvilke systemer man skal forholde seg til. Så det som var behovet var å ha en enkel, klar, ferdig portefølje med gode verktøy som var mer eller mindre anbefalt å bruke. Lett, lavterskel, gjerne kjent miljø. Det var også klare tilbakemeldinger vi fikk. Så det har vi på IT-siden tatt litt tak i. Bare litt oppsummert her. De løsningene skal selvfølgelig være krysskoblet med støtte og veiledninger og bistand og hjelp. Så vi lagde oss noen ideskisser om hvordan en sånn type porteføljer kunne se ut. Det gjorde vi i senhøst. Og så fant ut at vi måtte separere det i en satsning mot studenter og en mot faglærere. Så for studenter så satte vi i gang i hvert fall Office 365-prosjekt. Vi samlet de mest gale til å kjøre et hurtigprosjekt. Så vi fikk lansert i januar Office 365 med en basispakke. Og det her er jo ikke så revolusjonerende for dere. Mange her på deres høyskoler og universitet har vel Office 365 for studentene allerede, er det ikke? Opp med en hand. Og flere av dere har hatt det en stund også. Så vi lanserte, så vi var ikke tidlig ute her, men vi har jobbet videre med å legge på et ekstra lag oppå den standard Office 365-pakken fra Microsoft. Så at vi eier innholdet og utseende og kan styre hva vi ønsker å bygge på videre selv. Så der lanserte vi nå i april til studentene. Og så vil vi bygge utover 2015, steg for steg. Så i mai, så veldig kort, så er det rett og slett at vi gir dem en 100 terabyte nettlagring, og selvfølgelig Office-pakkene, og samskrivningsmuligheter og de basisverktøyene som finnes. Så bygger vi ut for ansatte tilsvarende i mai, og så jobber vi nå parallelt med for studentene, og gir dem en oppdatert og bedre e-mail-tjeneste, kombinert med profesjonell Skype. Og vi også vil vurdere å gi dem tilgang til gruppeplasser, der de kan opprette grupper selv, og også devle. Kan vise kort type gruppemodul som finnes, også det er jo basert mye på Microsoft sin satsing på education som vi bruker, og det er jo rett og slett fordi vi har en campusavtale med dem, og prøver å gjøre synergier av det vi allerede har lisenser på. Delve, er det mange av dere som kjenner til det? Det var ikke så mange, nei. Nei, men da kan det være greit. Delve synes vi er veldig spennende, i forhold til at det kan svare opp mye i forhold til sosial læring. Delve er laget av FAST, som tidligere er et utspring fra NTNU. Så det er jo også litt artig, hvis det her blir en suksess. Det er et ganske nytt produkt som er lansert i den samme pakken, som setter sammen informasjon fra det som finnes i NTNU-campusen med
med å tilrettelage, legge informasjon i forhold til smarte søkemotorer, i forhold til hva en enkel student eller for så vidt faglærer er interessert i. Den vil da se at for eksempel jeg også veldig interessert i digital eksamen, og det også Freddy, så vil det komme opp hvis vi inngår et samarbeid, det vil si godkjenner at vi kan se hverandres interesseområder, så vil jeg få opp artikler, videoer, læringsmateriell som har med det området å gjøre. Fordi hvis jeg er interessert i det, og han er veldig interessert i det, så burde jeg også være interessert i det. Skjønte? Så det kan være et veldig spennende produkt som vi skal også lansere til høsten. Så er det videre for ansatte. Og for dette er bare ideeskisser, så det vil bli mer, og det vil se annerledes ut. Men da vil vi også bygge på selvfølgelig andre ting, andre produkter enn det som vi får fra education-pakken. Noe vil vi selvfølgelig ta med etter hvert som det kommer gode produkter, som ikke koster oss noe. Og et av dem er Office Mix, som vi synes også er ganske spennende. Kahoot står der bare som et eksempel på type tjenester som vi vil selvfølgelig legge til rette for i en sånn portefølje. Så det blir en portefølje som er naturlig for en faglærer å gå til for å få de verktøyene og tjenestene som han trenger for å kunne, han eller hun trenger for å kunne lage læringsmateriell eller gjøre undervisningen sin. Office Mix, er det noen av dere som har hørt om det? Er det noen som har prøvd det? Ja, 2, 3, 4. Det synes vi kan være veldig spennende, så det kommer vi til å teste ut i høsten, samt med litt kurs og veiledninger. Men fordelen, sånn som jeg ser det med Office Mix, er at det er et tilleggsverktøy. Du får en ekstra knapp i PowerPoint. Og det er klart at PowerPoint er utgangspunktet ganske kjedelig, men det brukes veldig, veldig mye. Og en god faglærer som har mye i PowerPoint fra før, så gjør det tillegget der en mulighet til lettere å kunne lage litt mer levende presentasjoner, lageferdig læringsmateriell i forhold til Flipped Classroom, på en relativt enkel måte. For det er et kjent miljø, og man kan spille inn lyd, man kan legge inn litt quizzer, man kan legge inn også video av seg selv, og tegne og forklare underveis i PowerPointen. Så det har vært noe, Kalle, eller du har ikke prøvd det? Nei, men det kanskje. Ja. Så det var egentlig det korte lille vi hadde tenkt å si fra IT-siden, hva vi legger til rette for. Hovedsak så er det så gode porteføljer som mulig i et tverrfaglig samarbeid med pedagogene og multimedia og støttesenteret. Og så bygger vi på etter hvert. Ja. Takk. Jeg tror jeg tok henne tapte. Du gjorde det. Ja. Du gikk til og med et par minutter til spørsmål og innenfor tiden, så var dette her også like enkelt og greit? Nei, endelig. Nei. Hei, Emil Trygve Asle fra Universitetet i Oslo. Jeg så vidt på en av slidene her når du snakket om Delve. Mm. Så sto det Jammer. Ja. Er det noen sammenheng mellom de to der? Jeg har bare så vidt startet å titte litt på det. Ja, det er riktig. Den, Delve, den bruker de kildene som finnes for å finne informasjon som kan være interessant for deg. Og Jammer er en av de kildene. Så hvis du også, Jammer eller Group, er jo også noe vi ønsker å spre ut for å se hvordan det fungerer. Og har man da diskusjonsgrupper i Jammer med linker til andre ting, videoer eller powerpointer, så vil det bli fanget opp av Delve. Det er riktig. Ja, takk. Andre spørsmål?
Hei, Arne Vibe, studieprogramleder for medisin i Trondheim. Når dere holder på å utvikle elektroniske systemer for undervisning, så tenker jeg at det legger jo opp til elektronisk eksamen også. Er det etablert noe samarbeid universitetene imellom i Norge for å ha like systemer? Det kan jo hende at samme studium på ulike universiteter kan ha en felles eksamen. Ja, det spørsmålet hadde, som vi skjønner, mest med digitale eksamener å gjøre. Og egentlig så er den rette til å svare på det, er Freddy. Ja, normalt så er jeg ansatt her ved NTNU, men for øyeblikket så er jeg utleid til et e-campus-prosjekt, et kodefinansiert prosjekt for koordinering av aktiviteter rundt digital eksamen. Så vi har et prosjekt, et samarbeidsprosjekt mellom, det er vel 26 av universitets- og høyskolene er med i det samarbeidet. Og det handler om tre korte ting. Jeg skal si litt kort om det i morgen. Det handler om tre korte ting. Det ene er samarbeid, institusjoner imellom, sånn at man kan drive erfaringsutveksling. Og det er noe de setter veldig stor pris på, så der samarbeider alle disse prosjektene og deler erfaring med hverandre. Det andre vi holder på med, det er å komme fram med behovsavklaringer. Det vil si, hva innebærer digital eksamen? Hva betyr dette med disse fellessystemene vi har? Hvordan skal det henge sammen med andre initiativ? Hvilke standard må vi få definert opp, og så videre? Og så har vi da en aktivitet som også er for å stimulere samarbeid med leverandørmarkedet. Fordi at det finnes ikke noen gode løsninger. Men det handler om da, det er også å få opp litt flere leverandører, men også bli enige om hvilke felles krav man kan stille, sånn at dette her inngår i en felles prosess. Men det kan bety at man da kan ende opp med gode fellessystemer, kanskje innenfor digital eksamen, så har man gode systemer som passer innenfor medisineksamensbiten, innenfor matte har man noe annet, men i tillegg så må disse her enkeltsystemene henge sammen da igjen for å sikre en digital prosess for hele eksamensflyten, altså fra faglærer starter til studenten har gjennomført digitalt, til man da har gjennomført evaluering og arkivering digitalt. Så det foregår. Yes. Tusen takk, Freddy. Takk skal du ha. Takk for et bra innlegg. Ja, og tusen takk, Tore. Nå er det sånn at det ikke blir noe mer flipped classroom, eller det er kanskje det blir, fordi at spor 2 kommer til å fortsette her. Yay! og etter det så blir det da siste sesjon blir vel også her, men det er vel en felles sesjon. Paneldebatten blir også her. Ok, da er det pause til kvart over. Ja.